Hei folkens, jeg heter Antonio, og i denne videoen vil jeg dele min erfaring med å bruke Nexalyn i en måned, og jeg håper det kan hjelpe deg med å bestemme om det er verdt å kjøpe dette produktet eller ikke. Først av alt, hvis du virkelig vil kjøpe Nexalyn, må du være veldig forsiktig med hvilket nettsted du kjøper det fra, fordi det er mange smarte mennesker på internett som selger kopier og forfalskninger av produktet, så kjøp det bare fra produsentens offisielle nettside. Og for å hjelpe deg, vil jeg legge igjen den offisielle Nexalyn-produsentens nettsted nedenfor i beskrivelsen av denne videoen eller i den første kommentaren. Så jeg bestemte meg for å kjøpe Nexalyn-tilskuddet fordi jeg hadde problemer i forholdet mitt på grunn av erektil dysfunksjon, så når jeg skulle ha sex med kjæresten min, ville jeg bli engstelig og redd for at jeg ikke ville ha en lang ereksjon og ikke ville være i stand til å tilfredsstille partneren min, og på grunn av dette ville jeg ende opp med å miste lysten, noe som ville føre til at jeg ikke hadde ereksjon eller hadde for tidlig utløsning, noe som var veldig frustrerende for både meg og kjæresten min, så jeg bestemte meg for å prøve Nexalyn, og i utgangspunktet inneholder Nexalyn mange vitaminer, mineraler og andre 100% naturlige forbindelser, som bidrar til å øke libido, forbedre testosteronsekresjonen, styrke ereksjoner og øke fysisk og mental aktivitet, noe som gjør at jeg har utrolige øyeblikk med partneren min, noe som i stor grad har forbedret forholdet mitt og livet mitt. Med Nexalyn var jeg bedre etter den andre uken med bruk, og i løpet av en måned hadde jeg kommet meg 100%, noe som gjorde meg veldig glad og fornøyd med ytelsen min. Nexalyn var den beste investeringen jeg gjorde for min helse og forhold, men først var jeg veldig nølende med å kjøpe Nexalyn, men da jeg gikk til nettstedet så jeg at mange mennesker brukte Nexalyn og resultatene var ganske bemerkelsesverdige, så jeg trodde det kunne fungere for meg også, og det gjorde det virkelig. Det jeg virkelig likte med Nexalyn er at det er 100% naturlig og veldig enkelt å bruke. Det er bare å ta 3 kapsler om dagen sammen med hvert måltid. Hvis du bruker det riktig, vil det hjelpe deg med å gjenvinne selvtillit, lyst, energi og vil forbedre ytelsen din betydelig, slik at du kan føle deg yngre og gjøre partneren din lykkelig og fornøyd. Nexalyn er så utrolig kraftig og har klinisk bevist at det fungerer uavhengig av alder, medisinsk tilstand eller alvorlighetsgraden av problemet ditt. Men vær veldig forsiktig med hva de sier på internett om Nexalyn, og sier at du vil få resultater veldig raskt, når det faktisk avhenger mye av at du gjør behandlingen riktig, og du må bruke den i minst 3 måneder for å få varige resultater i kroppen din. Så det er det, jeg ønsket å spille inn denne videoen for å fortelle deg litt om min erfaring med Nexalyn, og for å fortelle deg å passe på Nexalyn-forfalskninger og advare deg om å ta behandlingen riktig og bare kjøpe den fra det offisielle nettstedet som jeg la igjen i beskrivelsen av denne videoen. Tusen takk for oppmerksomheten din, og vi sees senere!